I've got a way to try to forget, but I can't get over you. It eats me from inside, and it beats me till I'm blue. We say the words we never mean, walk away with somebody's dream. That's the way we live our lives in someone else's eyes. Someone makes a bigger plan, sends him off to foreign land, dreaming as they march along. When tomorrow comes, he'll be back in your arms. Every time I see you, my life turns upside down. Every time I see you, jeg ble spurt om å være med og synge på fra Lippo Lippis andre album som het Small Mercies I 1983. Og siden den gang var jeg fast, eller fikk jobben. Og I 85 så signerte vi med Virgin Records I London. Og ga ut songsalbumet som vi hadde gitt ut I 85 allerede hjemme og sånn. Det ga vi ut på nytt under Virgin labelen I 86. Og så I 1987 så dro vi til USA og spilte inn det neste albumet som het Light and Shade med Walter Becky fra Steely Dan som produsent. And when she moves, the way she glides across the room, just like that angel, I wish that I could see her one more time. Yeah, when she moves, the way she glides across the room, just like that. I Japan og spilte, og vi har vært her før. I 1988 dro vi første gang til Filippinene, hvor vi sitter nå. Og spilte der 6 utsolgte show, for til sammen 66.000 tilskuere blir det. Og vi har stadig, eller jeg har stadig en veldig sånn following, som det heter på godt norsk, her I Filippinene. Og nå jeg jo her for å drive promo, egentlig. For å promovere min nye skiva mi, som heter Master of Imperfection. Her nede heter jeg Per Sorensen. Ikke Per Øystein Sorensen. Det Ø, Y og de andre diftonger og sånt, nå jeg urint her nede. Så blir det Per Sorensen. Men jeg skal også spille, og første giggen I kveld. Da spiller vi Araneta Coliseum. Så det en sånn svær rund dom, og når det musikk der, så blir det jo litt mindre tribuneplass på grunn av scener og sånt nå, så da det bare 9000 mennesker. Men når de bokser og sånt, så har de jo 15000 mennesker der da. Det var her for øvrig Joe Frazier og Muhammad Ali hadde sin Thriller in Manila. Jeg tror jeg har vært med på 4 eller 5 TV-show nå, kanskje enda flere. Går litt sur for meg, men det litt, eller veldig sånn som det I Norge. Når folk kommer til Norge så spør alle journalister, hva syns du om oss? Hva syns du om Norge? Om nordmenn?
Sånn er det her også. De spør, hva er det med Filippinene som gjør at du ønsker å komme tilbake? Og sånne type spørsmål da. Det går jo ikke noe særlig ut på gata her, altså, for å være helt ærlig. Fordi, ja, nå i siste så har det jo regnet voldsomt. Men det også det at jeg blir stoppet hele tiden. Det blir jeg jo inne på hotellet her og overalt hvor jeg kommer. Og jeg blir tatt bilder da, sammen med fans og sånt nå, om å signere CD-cover eller hva det nå de kommer. Det kult. Det betyr jo bare at de vet hvem jeg og de vet veldig godt. Kjenner alle de gamle fra Lippe og Lippe låtene. Og det enklere derfor også å promovere en ny skive da. Time I See You, som var på Songs, og så det også Later, som en sololåt for meg da. Jeg ikke fra Lippe og Lippe-låt, og den jo relativt mye nyere, selv om den også begynner å bli 10 år gammel. Det vel de tre som mest populære, men folk kjenner alle låtene. It's too late to start pretending, it's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than ever to love you again. Sir, can you give us a little sample of the whole song? Just a tag. If you can just sing for us, just a tag. It's too late. Når det gjelder det nye albumet mitt, så er det jo sånn her nede at de ønsker å ha også noe kjent og kjært på skiva. Ikke bare nytt, så jeg har gjort en blanding da. Sånn at jeg har 6 nye låter. Og så har jeg gjort Fire and Rain av James Taylor, coverlåt liksom. Og så har jeg med de to gamle, ja, nesten som nasjonalsanger her nede, tror jeg. Beauty and Madness og Later. Og det tror jeg folk liker godt. Og ja, også med en annen litt eldre låt fra som kom på samme skive som Later i 2002, en låt som heter Will I Recognize, som kanskje min favoritt da, på den skiven. It's too late to start pretending, it's too late for a new beginning, later than the sunset, later than the rain. Det jo sånn med Later da, at den kom ut på den skiva som jeg ga ut kun for Filippinene i 2002. Så både Later og Will I Recognize har jeg aldri vært ute i Norge.
Og derfor så ønsket jeg å ta med den, da, fordi Later har jo en, et treff på 4 millioner cirka på YouTube. Og da er det jo synd og skam at ikke nordmenn også skal få lov til å høre den, synes jeg. For den jeg veldig stolt av. It's too late. De første dagene da vi kom hit, så regnet det, men det var ingenting i forhold til hva som skulle komme. Dere er jo kjent med at det har vært en enorm svær flomkatastrofe her. Som har vært en tragedie for Filippinene, og for, særlig for Manila, som ble rammet hardt. Vi har vært ute og sett selv, vi har kjørt bil og sånt nå. Skulle blant annet bort og øve her den dagen. Vi måtte kjøre et stykke, og da måtte vi bare snu, altså, fordi det var så mye vann at det begynte å bli risikabelt. At vi det hele tatt skulle klare å komme hjem igjen. Så vi måtte, det er grusomt. Og det er, når du leser i avisen om en 23 år ung mamma til tre små barn, hvor alle bare forsvinner i vannmassene, mens mannen og barna skal da hjelpeløst sitter igjen, liksom, det er ubegripelig. Mabuhay Manila! Magandang gabi! I will kindly ask you to join me for a minute of silence in remembrance of the people who didn't make it through the floods. Please rise. Jeg fikk et tilbud for noen måneder siden av en fyr her nede som heter Renén de Guia. Han representerer et selskap som heter Ovation Productions, som tar artister til landet. Og han lurte på om jeg kunne tenke meg å åpne for Tears for Fears, som skal spille her i Manila. Og det synes jeg, det pleier jeg aldri å gjøre, egentlig, å åpne for noen. Til, i og med at jeg har en veldig svær fansbase her likevel, fra før. Men i og med at jeg dukket opp nå, så var det perfekt i forhold til timing til å drive promo for skiva likevel. Så det takker jeg ja til. Og gleder meg, det er jo, vi skal bare spille 10 låter. Tre kvarter. Men jeg har med meg tre norske musikere og unge Christian Kvaksrud på bass, 26 år, og sønnen min, Oskar Holdorf, 19 år, på keyboard og kor. Så har jeg med den gamle kompisen min, Erland Hansen, på gitar. Og i tillegg så har vi med to karer herfra, som heter en trommeslager som heter Maki Rikafort, og en perkusjonist og sanger som heter Neil Baruelo. Veldig bra folk, altså. Det låter kule av det bandet. Det blir helt herlig å bare gå på og kose seg. Oh,
Den nye plata mi, den kommet ut her og I regionen her, rundt I Sør-Øst-Asia, og vil komme ut hjemme I Norge 31. august.